Jeg lad meg lukka utpensla oss inte mer til som vi kom inn av sust. Jeg vil ikke ha tidsi alt under, hava kort alt under 8. Jeg vil ikke ha til at, nå det at jeg tog seg om baptistene i Klaksvik. Og det kan skal leva, det leva som at det tar fleste var så. Jeg sier ja, sommer var ikke. Leislater og godleiser. Fullstendig del renter, sier jeg. Og her vi sett det, ja, jeg har til vært sett det. Men hver så, ta jeg nå hos om det grønligere, hvordan det i verden? I flertallet så, eller det en liten pastor? Ja, det en liten pastor. Og det åtte ikke være så. Men jeg husker om grunden til hvor det så. Jeg tror ikke til bare Klaksvik, jeg tror til Negvastand. Så jeg tar stinga seg ljaut høtt opp øysen i Suri havnene. Og overast at han futjarlige tintun under fargen. Det er jo du sier. Hvis du hever hukt nekka rundt om det og fyllt vi i samfunnet. Så det så her ja. Jeg vet ikke hva du helter, men jeg helter at høttene i TF og Eik nekker liknarar og tjauvar. Og jeg var ikke bedre enn at det her nesten alt baptist oppi av tintunen her. Ja, var du noe annet? Jeg spør jo folk, hver sånn her? Nå er sånn her, ja, han ser ut som baptist. Og så han det. Jeg kjenner ikke dette folk. Og til at så baptistene tar handelsmenn. Atler samler handelsmenn. Og gradier og grammer. Som vet ikke kvært. Ja. Men, hva skal man sige? Trygg vi tog at Slåneren og Viktor var fra god til å ta høyde nekka, at det var nekka retter kommer vi sjølvande. Og trygg vi tog at det finnes sånn edelig Guds bøtten i baptistmannheten fargen, som jeg sier, flertallet, kanskje 50%. Men her et eller annet vi tog at nå vi baptist. Familjen til okkon, bøttene og alt. Og kyrkjefolk har vært omkant om året til videre ferden ut her. Alt godt om det. Men her kommer en troblodje. Her stinker en troblodje seg opp til det at bøttene vil sjående ikke døpt, og det skulle takkast vid til møte, og det ble 14-15 år, så må det bli frelst. Sen det kör det nu Sarepta. Och tvär veker och så skulle det vara frälsta dokumenter, så skulle det kärre. Och det är tryggvet att bli för tvinka. Och en frälster baptist som döptur och allt det här, han frälster. Men en baptist som blev snackar vi og fikk fortalt for seg at han var frelster, kom nu gå. Og, ok. Men her ikke hendte i verløkene. Og han fører kære og ditt og datt, men hvis han enda føtter, så kan han ikke være noe annet enn et satansborst. Og et satansborst, du tenker hva han innast inne.
Han kan røyna og alt det der, og det ser man og i falskje. Man ser det. Akkur snedet vi er sånn her, han så rævlig smøylande, altså patidje. Han som av sonden endeføtter, Guds barn, han kviler. Han kviler. Jeg leser Esekiel nå om måten der. Så stekker vi et vers i morgen i kapittel 13 til Esekiel. Jeg tror at vi lignon heva til gjørst hjärsta hins rattvisa dæpurst. Kvann har vi ikke gjørst dæpran, og styrst hendur hins vonda. At han skulle ikke venda attur fra sin vonda vegi, vi at lova honom loiv. Profetan er her, vi sin lignon og sin rengsnuno lojon, rengsnuno boan, hadde gjørst hjärsta hins rattvisa dæpurst, han som verilig var rattvisur, og en sannur etterfylgjeri av gode. Han gjørdes dæpurt, og han sa alt dette her. Tog jeg tar jinko og lova av nei, han tåsar ikke vi profetene her, han tåsar vi døtrar folks Jerusalems, som hadde færre fram ved liknån og alt møvlet, alla møvliga lauter, og hadde tala fyrir falskjen og herrans vegna og ditt og da. Ja, svigga profeter, så sannelig. Jeg ville bare utpensla det her. Men de hadde styrst hendur hins vonda. Hendur hins vonda, og man skal styrstja. Man skal ikke fære illa vi pjøkjentliga for så, du varst, knusa folk suntur, men sier sannløygan om öll ting og bavmenna linjena. Styrst hendurins vonda er at han skulle ikke vende attur. Jeg tror at han helt de som bo av og de hadde bare sagt vidt han vonda at de skal ikke rama. Herren lova fri. De skulle hava loiv. Han vonda hever ikke loiv. Nei. Han omvendte, endur fødte, hvis vi fører det i Nødja testamentet. Han hever ikke loiv. Og vi kunne boa falskje, og øya boa falskje, at alt gjørst til røyar. Jesus Kristus er deg for tunna synder. Vend til hansara. Men vi må også fortelle dem til at det er at du vender til gamla loiven og syndene bætje. Egentlig er det også til, vi trygger ikke på frelso av gjerningen, men vi trygger på frelso som vi fører gjerningar. Ja, vi fører gjerningar. Til at han er til frelster, gjøkken og trygg, til ikke tykkene takka, til gava gods. Det tider og versk hans har skapa i Kristi Jesus til gavversk. Vi skapa i Kristi Jesus til av nøye vi trygg, men til gavversk. At det er nekka som øyter andans frukt, ta anden bor ut der, og det er ikke nekka som to, ut din egen kraft framløyer, du kanst ikke. Du kanst ikke framløye det. Men du i vundtrænen, og bor holde anden ut der, så du natura brott, og du kanst ikke elska og søtja det gamla var avkvett. Og Guds ord sier det så klart at gonger du nu etter kjøtten, så hester du deg. Men nu måst du genge etter andan, og til lov og fri, og friur, at det sier Romerbrevet 8. Men her er det nekka som
fullkomliga samførder om ravruskande gale tja brødene. Ta læra seg falsklærerne Eifaf, Åsas, Øyna for frelstur, evige frelstur. Du kanst ikke missa det, til lukka mykje. Så hører man som man sier, om man så får ut og drepe omkran, så er ikke mist frelsene. Sier der, ut fra hans læren her. Jeg har ikke hørt noen baptist i førjen sier det her, men i Amerika har vi hørt omkran sier at det er. Sier du til at du kanskje ikke missa det, så gjev du høve til at holde ruser opp og i sinne fotlo evhumsko og i falskjennom ta i det halde at ånden ser. Det som jeg kjenner til innenfor torkresene er oppvaksen oi. Til at Gud ser til alt. Og det er ikke til at hvis jeg gjør øyne sin til å komme snava så er det frafallet. Nei, det er en hjertaspurninger. Det er noe som to ganger bort fra Jesus. Hvis du fettler fra. Men at det er dobbelt av lovet, det blir til. Det ganger ikke. Så at et kristent liv er ikke lauter. Det er ikke hva mennesker sørger det å være og halter det å være. Nei, det er fremme for det gode. Det er framme for honom. Tu han er din feir, tu vil taknast honom, tu vil hova honom. Nei, så grunden til at jeg gjør et her luttla innslag i morgen, til at jeg vil ikke hava kost alt under øyndaum, eller alt under og som og puljo. Men jeg vet at det som jeg har sett, det er ikke utlukka til at jeg hører det fra. Jeg har alt mot liv hørt det fra folket. At det er nekver baptister som lever dobbeltliv. Nekver. Hvordan nekver prosentvis, det vet jeg ikke, men det finnes. Og øysene, du vet, innallige. Og jeg spør det atter til øyne for frelster, evige frelster. Det her jeg spør det atter til. Jeg sier utan at blunka vi at hatt er en helvetes falslæra. Du er fullkomlig starblinder i Guds år hvis du helder at det er. Fullkomlig. Jeg gjør det 4 innslø som heter Eifaf, E-I-F-A-F, lust etter tøymon, og vita om du kommer og gjøkner deg tansame hvis du tror det er fastlæren her. Vender du ikke om, vender du deg ikke fra så fastlæren her, så er det tog du er indoktrinerer av, blind av, og kanskje herd av her at rett. Nei, men jeg vil ikke, grunden til at jeg vil gjøre et innslag her i morgen, til at jeg vil ikke ha gjort hjertet hins rettvisa som og i brøra møgnøyten. Her finnes røyn edelig godsbød. Virkelig, røyn, rettvis, høylav, hellige mennesker, men som stand og i hans læren her, og her, men du vet at det er satt godsbød. Og det bare helten nå, jeg sier til mer enn helten, til kanskje for 90%, men her finnes det et nok så fitt tal planta og i møgnhøytene som ikke er godsbød. Som ikke er godsbød, men som halda seg vera. Her finnes ikke fortalt at det er jo. Her har vært i kæren og djeva penger og kappast her på en. Men nei, det er ikke godsbød. Jeg har hørt fra tryggvande mannen som lydja, som silte ute som unglingar, vi kjipet, her som styrer med en vær baptist,
Og en større parster av menneskene var baptist. Tar var ganske trudger, fyra som ikke var. Så kom han der ut her, og så han vi igjen til et land, en dæver, eller tar kommet til en boi. Og baptistene hemskiftast. Atler ut av ballast, skøytfotler. Og jeg ser her, heimamisjonsmenner, eller tvåst, som ikke var baptist, hva det for noe? Hva det for noe? Så baller det ut, så får det steg etter. Og så kommer det sinta nei. Og så bønarløte oppe tja skiparen. Atler opp her av bia. Og knæ. Der hadde allikevel en samvisko et eller annet sted. Hetta bærs til. Hatta altså. Altså, hatta kunde man, hvert var det som gjør det til at det kunne løyva seg her? Det kunne ikke missa det. Man kunne alltid gjøre det samme. Man kunne drive hår, altså, hvert som helst, altså. Likvå stjæle bedreia og ditten datten, og i enda lesa baner. Likva, og ikke gjøre rett opp i skatte, som løyer i eik. Og så ser man på ansikt. Man ser den støyndøyer høytninger. En reivrende liknare. Hvor renner han reivene? Satan. Ødelvidt det. Jeg skal si at det er at siden jeg kom hjem i 2003, jeg har jo et eller annet, jeg føler i andan. Hva en banka skal bruka? Jeg snodde, jeg fer inn og snodde. Her, i Eikbanka. Her vil de ikke ha, ikke nekka som helst, ånga konto eller nekka. Vil ikke ha nekka vi tar bankene gjøre. Så får inn i førre banka, ja. Hette det. Og et eller annet som lukta i, følte. Og så kommer vi fram til 2028. Hva er det for folk? At det skuid hamrande svakt. Klea kvann bygning vi støyn og jatten og alt. Og så kunne de kunne ikke halde en fond utan de for utanlanda. 20 folk, og en vegent. Utanlanda, flere fra meg, en fra mannen. Etla hvor så ofte det har vært, det vet jeg ikke. Av finnast hotell, jeg halde eilfond, et eller annet vårt, kvartalfond kanskje, jeg vet ikke. Jeg sa det og i ansikten noen, ta i sa der, anker du ombora torsdagen, ta for anker du Sora Sandøyden halda fund. Jeg sa hese anledene. Ja. Hvor tun god? Det god, eller det mammon? De kunne ikke tjene god og mammon. Man elskar ikke boar. Elskar du av sånn og god, så vil du vanvira mammon. Mammon fast du vi, eller du hever til vårt. Ta fyrir jokken til den hentur til du nøyder til det. Men det skal være rettvist. Og jeg har det sånn, jeg er flere for å bli bjøa, og kan sette penger, vil du så hos at penger og her, penger og øye, nei, jeg vil ikke. Jeg vil være fri og leiser til å gjøre mot arbeid, 8 timer om dagen, og få til lønene som vi tar ved avtale. Jeg vil ikke ha mer, jeg vil ikke ha minne. Blir vi bjøa over bonus, anker til å arbeide iver, så sier takk.
Men så er det noe som er verdur. Da har vi arbeidet iver. Jeg vil at allting skulle være rettvis. Og jeg vil ikke øye til av mine samvitsko. At jeg har svitje, eller svika og skatte. Jeg har anket i arbeid. For 2 år siden var feraløyer. Kjente 4.000 kroner og en det her point. Jeg skriver til tax, hvordan ber jeg meg rett at, hva skal jeg fylle ut og alt det der. Det skulle være rett. Ja. Man må være trofast i det minste. Man skal være trofast i ødlun. Det skal man. Jeg stender her og som iveskrift i versasjonen, og i møte falskon profetinnen, så at det var svika profeter, men svika profetinnor, som hadde loje for Guds falske. Ja. Jeg tror at vi lignon hava til gjort hjersteins rattvusa dæpust. Hjersteins rattvusa vil dæpust. Ta i den rattvusa må hitje på og oppleva og døya svika profeter og i sunne mittu. Og ta må rønsast ut, ta må gjerast akkurst vi, ta må standast i møte, ta må avdugast, sannløy må tåra sigast. Men for det første så må det være sannløgjen og god, øtten for hånden, hans er herredømme som og i hasete, okkara mittlun. Det må ikke være til at du kanst motra det til nekka. Hvis du gjever okken en risa større gav på 200.000 og skriver det, jeg gjev jeg til, nå kunne skifta tætje, jeg gjev til orgel, jeg gav det alt. Ja, kom her, sett det her av fremsta bank. Hatt du motor? God vil ikke motraver. Hatta gjør hjersteins rattvusa dæpust, og til at man styrker hendurins vonda. At man styrker hendurins vonda, og i hans er vondsko og lovar henne fri og lov. Ta i ønsken friur Det er det som Ja. Folk lovar fri. Ta jo ikke frier La meg lukka finna det her. Ja, det her i Esekiel 13:6. Øysni svika profeter. Tar var seg fafongt og likvande spasøgn, siande. Herren sier, og Herren hever ikke sendt hår. Og tar var finnes ærer av vevne at tar vil det stedfeste året. Nei, det er vers 20, hikk. Det er vers 20. Jeg tog at det var vittløyt folk mot, siande, friur, og ønsken friur vær. Tar søtt du vorst, så som folk tutja i seg, så som støvan vær, at det får alltid genga vel. Det var friur, men det var ikke det som Herren er tala vi vujans døvene. Herren er tala døm og øying vi vujans det falskjene her som det var statt nu. Men vend du deg hva er omvending? Det
en hjertebrøyting. Det er ikke strøy og arbeid, men det er vigenga. Vigenga. Sannløygan. Vigenga tunna synd. Og i ærlighet be Herren fyrtjeva der. Ta hendur nekka. Og i Nutja Testamentet, og i kristendommen hender altså til at du blir endurfødder og fylltur. God virkar ui ter ratta. Ta du erst og en rattvisur. Det er ikke ter å takka, men et eller annet sted krever det tun samarbeidsvilja. Du måst eller hva som sier, djeva de under Guds vilja. Kjøtet vil ikke, men etter munnen innere mannen så vil jeg. Det endrefødda menneska, det vil, men det gamla menneska, det her vi det er det nødja det gamla menneska. Her må vi genge etter til nødja menneska, til endrefødda menneska, og god må være god. Tja okkon. Ikke mammon. Og hef du byrje her er god vær til god, men du er vittløyter ut ui mammons tilbyan, så måst du vente om. Det måst du. Derfor jeg leser til sørst, jeg vil nødt til å gjøre oss nå til skal til arbeids. Matteus 6:24. Ongen mever kan tjene 2 mostaren. Til at annarkvars vil han heta at han øyna og elska hin, eller annars vil han halda seg 30 øyna og vanvira hin. Tid kunne ikkje tjene gode og mammon. Ja. Det er ikke til at du ikke kan arbeide og heva til å fortjenast i ærlighet. Men du kan ikke tjene gode og mammon. Det vil si at vi er en tjenare av vid din hjärsta. Og det er det som du erst. Og det er det som du elskar. Det er det som han sier her. Til annarkort vil han heta at han øyne og elska hin. Eller annars vil han halda seg 30 øyne og vanvire hin. Elskar du mammon, så vanvire du god. Tar du motpålar? Motpålar? Tog kan man ikke gjøre det til 8. Man skal halda det her etskilt. Og letta god være god. Fullt og høyt. Ja. Nå, som sagt, jeg halte brødramønjøten hever trobeløykar. Holdt ærligt. Og nå nevnte jeg klaksvitsjene sørst. Det er ikke bare klaksvik, hadde alle stedene. Og det bottnar, det sier også den sørste innslag, det bottnar og en falsklære. Og det bottnar også i tog at man på en eller annen måte fer folk inn i mønjøten som ikke har røy mer. Det som jeg vil si til dømes og i heimamisjonene til at folk hvis det er fra liv og sint og som alt suttje og alt vita at det er et eller annet som svøyer deg ut det er et eller annet som truster deg ut det kunne ikke være her samfunnet tar å høyla av og truster deg ut hvordan er for 20 år siden og vet ikke hvordan det er jeg har ikke hoa sier du tar av mitt jeg har i møtedommen at jeg bruker klovnar og gandakallar. Det er bare 8 ting som jeg har i møtedommen. Kvinnelige lærere, kvinnelige hyrar, kvinnelige eldstar, Guds ord er alltid møtes nær. Så at ja. Men som sagt, jeg vil ikke ha gjort hjertet hins rattvisa dæpust. En rattvise som sitter her, han skal halda av fram i sinne rattvise.
Han skal halda av fram å være høylaver. Og han vannhøylaver, han skal halda av fram å være vannhøylaver. Ja. Åpenberingen 22, 11. Han som øvrattvisur, let han være øvrattvisur enn. Og han som grafskiten, let han være grafskiten enn. Og han som rattvisur, let han være rattvisur enn. Og han som høylavur, let han være høylavur enn. Ja. Du får ikke gjørst til sjåvan rattvisan. Du får ikke gjørst til sjåvan høylajan. Du vannhøylavur? Du grafskiten? Filthy? Så det at du Du får ikke rønsa til sjåvan. Du får ikke leiskjep til sjåvan. Du får ikke snutt til sjåvan. Du får ikke modra til inn i himmelen. Du måste være av sånn enderføtter. Det som kjøtt, det som ande, ande. Det må være enderføtter, sier Jesus i Matteus 3, 8. Jeg vil lese det her. Johannes sjående. Johannes 3, 6. Det som født av kjøtten kjøtt, og det som født av andan ande. Undrast ikke at det sier vi til en tid med å være endurføtter. Vinduren blæser hver honom lister, og du høyres ljøy av honom, men kanst ikke sia hver han kjemur og hver han fer. Hver han fer. Så løser hvert han som føtter av andan. Og her var det baptistene sier at du endurføtter, så kanst du ikke missa det. Det gode til en feir, han vil alltid til en feir, til en andi, nu livet han kanskje dodge atter. Jo. Skal jeg si det her at menneskene fra början var livande, men hun døye. Og nu du fleste så du var en livande atter, så det langt å hent. Det langt å hent. Jeg hører baptistene sitte av linden og sier det her. Du endefødt, så kan du ikke missa det. Det er god til din feir, endefødingen er fram, du kan ikke dodge atter ditt og datten. Det passer slett ikke. Det langt å hente øyne for. At du har vært livande atter. Ja, så kan du dodge atter. Det er det som frafall finnes, jo det finnes vissulige. Vissulige finnes det. Jakobs brev 5, fra Nudjan. Brøvor. Så sier jeg dit, ja, men Jakobs brev er skrivet til jøtarna. Det er skrivet til flesta jøtar. Jakobs brev er skrivet til kristnar. Altså han skriver til henne 12-8 som spjattar omkring Holsan. Ja, han holdt han avvarsbar til 12-8. Men han skriver brøver, råknen derfor bedre glede til å ha dette inn innfra frøstingar. Han skriver ikke til avfrelsta jøter som han råkner sine brøver utan å være frelstar. Han skriver sitt allmenne epistel, han avvarsbar sitt folk, til Jakob vær øyn, apostel til jøtarna. Det tog han gjør til. Han satt i Jerusalem som apostel, og i røye henne eldste i Jerusalem. En akkurat måneder med den fleste jøt og den fleste høytning? Ongen. Jøten har særlig lyfter som henger vid til at han jøte, om han dårlig samme fremtid til jøtefalskene. Hva er det? Det kommer så. Men jøten vil ikke frelst utenom endurføying og personlig trygg var Jesus Krist. Jeg skammes ikke ved glede bådskap Krists, til at han kraftgods til frelse for kvantan som tror, for jøtan først, og øysene for grikkan. Rom 8:16. Jakobs brev 5, 19 og 20. Brøver.
frälster jötar. Tar under som kåren som vit. Som frälster. Om nekar av tikkun færre skøyvur fra sannløganon, og øyn omvender han, let han vita at han som omvender syndaran fra vilfæringen av hans vege, skal frelsa øyna sal fra deia, og skal fjæla fjöld av syndun. Han sier brøver, til å si at alle hans brøver endurfødde jötar. Men øysene vid, ja, dette stender i Bibelen. Da jeg leser Jakobs brev, så er det må innkjalt om det å skrive til flesta jötar. Jeg synes ikke ånga månåsene her, at det er totalt satanisk gass at snakke om at det er. At det tror jeg man tåler ikke brevet. Man vil bare avskrive det. Du hva det er. At det er ikke knufskårene avstod fra, at man gjør det her. Brøver om nekar av tikkun, det vil si en brøver, en frelste brøver, for skøyver fra sannløganon, og ein kvært, og en annan brøver, omvender han, for han innlater av sannløgan. Sannløgans ved. Let han vita at han som omvender syndaran. Det vil si at en brøver som er vittløyder for en ut i synd, av livet synd, han vil kalla av her en syndare, ikke en høylavur, en syndare, han er en syndare. Omvender syndaran fra vilfæringen av hans vege, og skal frelsa en sal fra deia, til å si at han ikke blir en omvender atter, kom inn til sannløgans ved, så var han deier, og hans sal var dei, og skal fjalla fjöld av syndun, til å si at var han ikke kom inn til, så hadde hans synder sast, han var deier og sin syndun, hans synder var satt der, og han er ferdig fram, for Guds dømstøl, og hiva over i helvete. Så jeg håper at det kommer vekking inn i baptistarekken her. At tar baptister som vet at det innast inne at det ikke er frelster, måtte bliva det. Og at de må fra rønsa til falsklæro. Hiva henne ut, skjer henne av og blekka henne ut. Og bliva reformera her. Eller reformera tikkun atter til bibelska trygg. Hiva bibelna tja Victor og skrell, og få at du kan føreska King James, og læra rett, og skutja motor, tala rett, vises så det svojer etter oi, så syndaren ikke føler seg vel, og i sinne synd ut i grammitto. Men at det for at hele høyla løyga, rønsan, og øysene som en parst av spektrunen, de snakkar skuld om at hele alt Guds råd. Så manglar det en større parst. Det er rettvise, og halkan, og høylegan levna. Av sonnen altså. Som stendur mat, som tåler at alt kvart eie hikker etter. Alt tøy, ikke bare helten av tøyene, men alt tøy. Øysen tøy du for utanlanda. Til Gud ser alt. Og er du en sannur tilbyrg av honom, så er det hva han ser, som hever neka sier, hva mennesker sier, eller halda til opp til deg. Jeg må fære. Amen.